Vi betrodde 3 med ring LD. 100 meter igjen til start ved 65,6. Der er starten. Vi er i gang med V65-finalen. Opp med galopp for 4 Horgens Varten, 7 Kolnes Victor fikk til T1. Og så 6 Kremlin ut av taktene. Utenfra kommer så nummer 12 Maifaxen. 12 Maifaxen til T10 på den første svingen av Maxa, 7 Kolnes Victor, deretter 8 Jentungen, så innvendig 3 Myring Eldi. Deretter 11 Ramstad Knerten som har kommet inn til mellom. Bak den igjen så har vi Niorella. Og Jentungen trekker der fremme. 12 Maifaxen i midlertid pigg. 12 Maifaxen og Jentungen første opp mot de første 5, setter disse til 23 blank. 8 Jentungen fortsetter å trykke og får overta fra 12 Maifaxen. Vi er rundt igjen av August Norge sitt løp. Det er blitt noen lengder til 7 Kolnes Victor, 11 Ramstad Knerten. Bak den så har vi Niorella innenfor den 3 Myring Eldi. Noen lengder til 10 Ariladden, langt etter 6 Kremlin. 4 Horgen Svarten har allerede brutt. Stort tempo fortsatt med gjennombrott i Jentungen og lengt fram 12 Maifaxen, stikker til 7 Kolnes Victor utenfor den 11 Ramstad Knerten. Han utvender Niorella innenfor den 3 Myring Eldi, stikker til 10 Ariladden. 8 Jentungen er fremme, 10-12 fra 12 Maifaxen, deretter 7 Kolnes Victor som er tredje. Opp mot de første 1000 i voldsom fart, 8 Jentungen som setter de første 1000 til 22,9. 8 Jentungen har en 20 meter til 7 Kolnes Victor som tar opp jakten, 12 Maifaxen bytter litt for, 3 Myring Eldi begynner seg bak den. På vei frem nummer 11 Ramstad Knerten, Niorella. 8 Jentungen er fremme. Jentungen fortsatte godt stikk foran 7 Kolnes Victor. Stikk 1 til 11 Ramstad Knerten i Orella, deretter 3 Myring Eldi. 12 Maifaxen gir seg helt 10 Ariladden for aldri opp dampen. Deretter ut i oppløp med nummer 8 Jentungen først 7 Kolnes Victor. I jakt tilbake fra 8 Jentungen 7 Kolnes Victor har fortsatt et stykke frem. Deretter så har vi 11 Ramstad Knerten i Orella og 3 Myring Eldi. 8 Jentungen fortsatt med et betryggende forsprang, har sine 3-4 lengder til 7 Kolnes Victor, som også begynner å merke kjøret. Det er også 8 Jentungen, men holder anstendig 8 Jentungen, som er på vei mot sin fjerde. For sin fjerde sammen med Glenn Kramer og Stenberg, 8 Jentungen svar veldig god. Den beste vant, 8 Jentungen, som vinner fra 7 Kolnes Victor opp som tredje nummer 3, Myring Eldi.